Ja, vi halda fram vi heilagjeringen. Fægir, vi ber til om at du signer seg løtene vågjere, og kvann ønstekene av oss i Jesu navn. Amen. Hva heilagjering for nekka? Heilagjering har sin opprona i åren heilavur, eller heila løyka, eller være halgavur, merker å være vuktur til sérstakka nurslu og tjenesta, at være skildur fra eurønsko og synd heimsins og holdsins. Det merker at være lagdur av, eller bøylagdur, med færin handel og bedre legge, det av vi kom atur å kjeipa det. Til hever imiskar slukar tøytningar, vera gøymtur, friavur, til fri halgavur, til dørd for Herren og i tjenest og hans herre. Og i Gamla testamentet kunne det snikva seg om loter, tål, hus, uiløt og ambo, altar, tempel, etla personer som var atla til tjenest og Guds bostrev. De var såleis heilagjørd til å halka god i øynene, til å høyre god til. Jeg pleier ångte å bruke en illustration som til dømes hvis du gonger gøtene og du skalt ångstene og du hever skund og så kommer en taxabil køyrande og du stekker honom så det kan gjøre til førjen kanskje ikke utenlands og han stekker og spør om man kan køyre det. Nei, sier han, jeg kan ikke, jeg har en passer her, jeg opptidgen. Således det, hessen taxabileren, han halgavur, han og i brukje for en annan person. Således det, og jeg tar i satan kommer og akkurat løy, og stekker okken og at det gjør bruk av okken, vi kan si nei, jeg opptidgen. Jeg i halgavur, og i tjenest for en annan møster. Hatta sjålande en god illustration av hva det å være halgavur. Men det tryggfande i Nudja testamentet vil kalla høylø. Det ikke det at de endelig moralst høyløyere enn ånder. Men tara høyte, tara navn hin i høyløy. Første fer høyte 24 i Apostlasøvnen 9. Hine høyløv og tøyne. Da Paulus skriver brøvene, så skriver han til hine høyløv og i Efesos og i Filippi og i Kolosse. Ja, enta til hine holdlige, kjørtelige samkomne i Korint, skriver han til samkom og Guds, som i Korint de som halka og i Kristi Jesus, kalla, høyle, saman vi öllum som har øynene hver en steg og kalla navn Herre okkara, Jesus Krist, Torre og okkara. Øysene her i fyrjen, de tryggfande som einstaklingar, samkommer her, de høyløv. Og tog sier Peter øysene i 1. kapittel i brev og søgnen, 4, som løyen bøten skulle tid ikke skikka tikkun ens og avur, ta i tid livdu etter listen. Ta i tid visste ikke betur. Nei, etter hinun heilega som kalla i tikkun skulle eisene tid være heile og i öllun ætbor tikkara. Tui skrive tid skulle være heile, tui heilavur. Ta et menneske er endurfødt, det kommer til trygg, vi det født omanfra, og lov Jesus vi født og i øynens løykon. Og
hesen vil så stått heilavur, halgavur eller heilagjørdur og i eion gods, først og fremst. Han kan annakvart nøra hetta andalige løyve som født og gjennom metta det, eller kan han også hungra det. Hetta løyve, hendan nutja naturen som født og i okkon, tørvar føye. Og tog det at andalige føyen hever så stor tøytning i sambandet vi heilagjøringene. Det nutja løyve kan hungrast, men det kan ikke drepast eller dodja. Tog det født vi oforgångeligen sai. Men verda heretter møte nørst til å færføye vi åre gods og bøn, og vi daglig at liva og i samfellet vi Herren, gjerst hesen heilaie, meire og meire heilaver og i løyve og ætbore. Hetta han stivvisa heilagjeringen. Hetta så stått et sera tøtningamidje og olvarsamt evne. Mange godsbøten har tøya vært misskilt heilagjeringsna og heilaløyka og alt som hever i heilaløyka å gjøre og skutja og vilja reast dette året. Jeg har enda tåsa vi tryggvande som har sagt fui fyrir heilaløyka. Tryggvande mennesker. Det frelst, men vi ønsker hava vi heilaløyka å gjøre. Og heimeren snerster etter åren heilavur. Hellig, han hellig. Og i en vannviruslig tøytning. Men God ønsker så innerlig at vi elsker heilaløyka og i liv i okkara. Tøy som Hebreerbrevet 12 sier at vi da stevna etter heilagjering, tøy utan henne skal ånden suttja Herren. Det var ikke vi frelsene fra fortapelse å gjøre. Og i hese samband er særlig nå å legge dent og at daglig og praktisk og gjeranslige heilagjeringsene og i nutøy, det og det, ja, som langt heve, men åren til, så skal jeg vise deg at nastle hina talvene, som i verleggen en heldarmynd av endurløsningene, en alt omfattende heilagjering, og åren kommet til det praktiske eller stivvis og heilagjeringsene. Jeg til suttje her, at heilagjeringen i 4 stigen. Først det 4 røykende heilagjering, på et framfor krossen og de skriftstøyene som her Oppgave heila i andans å sannføre heimen om synd, rattvise og dom. Hatt heila i ande Guds som vil halka eller heilagjere okkon og dre okkon til krossen. Og Peter sier også at vi halka vi anda Guds. Og ta i vid så hugsa om okkara liv, og vi var frelst, vi hadde tryggvande foreldre ganske, eller andre som bau fyrir okkon, som vi vet om, eller kanskje ikke vet om, men det var i jøknen hetta halkande verset vi heila i andan og bønnen tjata med tryggvande som har drivet okkon til krossen. Og ta i vid så koma til krossen, ta koma til ta nasta stige, den reia punkteria linja som gonger opp etter, som støv og først heilagjering. Hatt en heilagjering i forgode som ikke kan vikast. Og henne leser jeg om i Hebreerbrevet 12. Jeg halte at vi skulle slå at de versene opp til de så sera tøytningar mykje. Hebreerbrevet 12. kapittel.
og vi lesa i 14. verset. Tog vi øynen offre hever han vi alla gjørst hei fullkomen som halga vera. Ta vittnar og i heile ande fyrir okkon. Tog etter at han har sagt, hette sottmalen, og etter et sitat ur Jeremias, profete, jeg skal gjera vid hei etter tørdear, sier Herren. Jeg skal leggja lovmunar og gjørst tørra, og jeg skal skriva her i sinnet tørra. Og synder tørra og lovbrot tørra skal jeg ikke minnast atter. Men her som fyrirgjeving fyrir tei, ikke langer offer ikke langer offer nejot fyrir synd. Og det viser at vi har finnje øyna støvofasta heilagjering i fyrir gode. 19. og 20. vers i samme kapittel sier så, hever han herna sagt, higg jeg kom med gjerra vilja tøyn, han teker hitt fyrra bostur fyrir jeg sette hitt søytna i stegin, og vi heson vilja, vid halka, vi offring likams Jesu Krist, øyna fyrir allar. Så fyrir gode vid halka, heilagjørd, øyna fyrir allar. Det en støvføst heilagjering. Så gjerne fra krossen færer vi nå til et annet sted, og det vi grønnen her nummer 3, stivvis heilagjering. Og dette verleikene tann heilagjeringen som jeg har tås om framan undan tann mittaste tøyren og i talvene. Og til suttja hese her linjene som gonger opp etter siksak opp etter. Hetta såleis heilagjering okkar her i loven. Vi kvars gong det vel, vi kvars gong det ytla, så gong det betre atter, og så verre atter. Og det somme som kommet langre i heilagjering enn andre godsbød. Men vi ødel ans rattforskjørt. Her ungen stivvis rattforskjøring. Det en engangshending, vi rattforskjørt øyne for vi alla, og selv om de heilagjørt til støvfast heilagjøring øyne for vi alla. Men ut i stivvis og daglig og heilagjøringene det imest som vi kommer. Det en prosess. Det en tilgang allan veien i jøkken liv okkara inntil vi kommer til det fjorda stiget som fullkommen heilagjering. Og hon fer fram ta i Herren kommer atter ta i vid vera durdragjørt. Så det kunne hitje at jeg sier her talven i øysene og lesa ødle sier skriftstøyene i samband vi det. Hatta kalli fyrir alt omfattande heilagjeringen, bæge rattvisgjering, heilagjering og durdragjering innbefatta og i hese her heldarmynden av endurløysingene. Ja. La meg lukka tekka sindra troi etter til fyrirrøygande heilagjeringsna. Johannes, han sier i evangeliet søgnen, eller Jesus sier det, jeg sier til tekkun til gagn at det færre bostur, til færre ikke bostur kommer talsmæren ikke til tekkara, men færre bostur skal jeg senda han til tekkara. Og da han kommer skal han samføre heimen om send rattvis og døm, og han skal teka av mer, sier han, og kun gjøre tekkun. Han tar alt vi heilagjeringsna framan undan å gjøre, og så til stivvis og progressiv heilagjeringsna. Til særlig til mittast og
den mittaste tøyen her, som jeg husker om i morgen, som jeg har tås om, og det den praktiske heilagjeringen i livet okkara. Og det imiske mynter som vi finner av henne, som viser oss til dømes monen i middelen rattforskjering og heilagjering, og nå faudatvotteren i Johannes 14, her Jesus sier at han som beaver hon nøydes best at vaska seg om føttene. Og det som han mener vi at han som beaver det vil si at han som rattforskjørt. Hon nøydes ikke at være rattforskjørt oppatter. Hon nøydes bare at vaska seg om føttene. Altså, å være beaver en engangshending, at være vaskar om føttene en daglig prosess som vi nøyest at gjøre, tror jeg vi dolka føttene så lagt som vi genga i middelen okkara medmennesker. Så faudatvotteren en sera ramande mynd av viser kommunen i middelen rattforskjering og heilagjering. Til tvær sottmaler i Gamla testamentet, sottmalen som Gud gjør vi Abraham, som en mynd av rattforskjeringene, til en tredaleise sottmale som Gud gjør vi Abraham. Han stendte vi at Gud har varvet jødene lykka til dagen i det, og skal oppfylla sitt lyfter i fyrir tøymen. Medan sottmalen som Gud gjør vi Moses, i samband med Israelsfolk, har vi heilagjeringen å gjøre, at det skulle være et halga folk. Han var treitaur, ikke som sottmalen Gud gjør vi Abraham. Abraham har ikke vi at halda sottmalen som så å gjøre. Men han treita i sottmalen var at tid brøte hese lovene, så kommer dit at nøye seg teka vi fylgjene. En annen mynd ur Gamla testamentet ta i Aron og prestaner var vukter. Det som var gjørst, ta i det var vukter og sett inn i tjenestene var at det var vaskeier vattnet, alle som der var, og salveier, og så fører inn i halvdømen, tabernaklet, og gjør det tjeneste her. Men i tempelen, eller i tabernaklen, var det største uilat, som kallas for vattenuilatet, og det skulle der vaska seg om hendene og føttene vi hva øyneste det. Det var ikke nøye i kjøddommen, det var vugter atter, og det vaska her om alle kroppen. Så vi så ikke langt om myndene i Gamla testamentet som utgrøyna så tydelige og i Nya testamentet. Så det det vi okkon. Vi halka, men vi tørva daglig at være halka for en eneste det vi at vaske okkon om hender og føtter, det vil si gjøtte okkara synd som vi gjør med det gode, med okkara medmennesker og med okkara sjølv. Vi at halta okkon røyn og let okkon heila gjøre. Ja. Heilagjeringen så statt urslite og avvøkstren av rattforskjeringen. Og en avløying eller en frukt av at vi å være sammen vi Kristus. Og heilagjeringen avløyselig knytt at rattforskjeringene og endurløysingene. Og til øyre være naturlig vøkstur, avvøkstur ut fra rattforskjeringene som kommer fram og i gauundgjeren, vøkron etbore som heilagjering okkara. Ta øyre at være et skjønnligt, avløydende pregg ved latetsjen i fyrir bæg god og mennesken at heila i ande Guds bor ui okkon og at Kristus være skjønskur ui okkon. Heilagjeringen hever
tvär sjöjor kan vi säga, ena positiva och ena negativa. Den positiva daglig eller praktisk identifiering til samfella vi Kristus. Han de heldur seg til Herren ein ande vi honom, sier Paulus i 1. Korinthbrev 6. Den negative til nøylige heilagjeringen daglig og praktisk skillnader fra heimen. Vi da kan halde okkom fra og halde okkom til Herren. Røyn og løydales godstyrskan, sier Jakob, for gode og for feiren hetta, at halda seg avdolkajan av heimen. Hetta en spurninger om orsøk og virkning, om rautena av trænen og avvøksten. Ja, som jeg sier Johan, at all troønden og all goddomeren vi og samvirkar i okkar heilagjering av samme hatt som i okkar rettvisgjering. Feiren, sonren og heila i anden. Vi sjálv en troønd, skapt og i myndegods. Tid skulle være heile, tog i heilaver, sier Herren. Og vi la så å byrja vi i Thessalonikerbrevet 4. Thessalonikerbrev 5. Og han sjálvur god friarens heilager til kun öll som tid og måtte bægi ande, sal og likan tikkara være varvøtt, fullkommen, avlastande og i komo Herre okkara Jesu Krist. Trofast han som kallar i tikkun, han skal gjera det vi. Endamål vi heilageringene at vi skulle komme av lydjast Herren og Jesus mer og mer. Heilagjeringen vil omgant og fullkommen, altså den praktiske stivvis av heilagjeringen, vil omgant og liv til å fullkommen så langt som vi her. Men ta vi så komme hjem til Herren. Tostan det at vi vil være fullkommelige heilagjørt eller durdargjørt. Og Herren ønsker så at vi skulle komme lydjast Herren og Jesus mer og mer. Jeg har stunder til å nevne alt, men jeg pleier å sette 2 tøyer opp. Nå har vi tøyver ikke talv av tøy. Men heilagjeringen først en stedfesting, og så en avmenning. Stedfestingen til dømes det her, at Kristus, Jesus, våren okkon heilagjering. Det en stedfesting. Det en sannløy som stender fastur. Kristus, Jesus, våren okkon heilagjering. Men så kommer avmenningen. Halka teg og i sannløygan, sier Jesus, da han byr for synen. Og i Hebreerbrevet 12 stedfestingen at vi å halka vi offring likams Jesus Kristus øyna for atler. Og så kommer avmenningen tog hette viljegods heilagjering tikkara. Og i Efesosbrevet 5 stedfestingen at du skal halka henne vid vattenbænen og i årene, og i 4. Petrusbrevet avmenningen halke Herren Jesus Kristus og i hjørsten tikkara. I Hebreerbrevet 12 vil det stedfest at vi øynen offre som sagt gjørt fullkommen med den teg som halka vera. Og vi får lot og middelen tarra, og i halke vi trunni av Kristus. Så kommer avmenningen, god friarens heilagjere tikkun, og lete okkon rense okkon fra öllum som dolkar okkon, beg og holde og anta, og så løs fullføre heilagjering og i godsøtta. Så godsøtta hever vi heilagjering a gjere, og heilagjering vi godsøtta. La meg nevne hva heilagjeringen ikke For det første, det ikke at vi bøter eller omvæla til gamle naturene
og i okken holdt. Det kan ikke bøtast på holdt. Det er kassera. Det er krossfest. Tog var det synda likam var krossfest i Kristus og avskaffa. For det neste høylagjeringen er ikke iverføring av høylaløyga eller moralskon evnen eller andaligen førløyga eller kraft vi nekrar brottligere, andaligere og kjensleligere oppleving. Nei, ja, og høylagjeringen er heller ikke at vi gjør syndafrui. Eller at synden vil rykt opp vid råd som lærer. Jeg pleier å fortelle en hending om Spurgeon. Han var så kjent i London og sånn tog. Og her var en som hei finnet til fætan at han ble tryggvande, så var synden tisen opp vid råd. Og han kom så glæver til Spurgeon og sier, «Nå har vi ikke synda i fløyre der.» Og Spurgeon, han sa, akkurat å ræka i seg. Skuma seg inn på gamla mat. Og så sier han, kom her. Så tog han kosten og rente han på anlitt. Og han ble så rasande over skjelda i Spurgeon. Så ja, jeg så ikke hvordan syndafru du erst. Nei, vi har framvist av gamle naturen og i okken. Og til søgnast, høylagjeringen er ikke at til en strikt løy, eller en skjøtare, andalig patentløst at gjøres høylaver. Høylagjeringen er en prosess som værer alt livet som det er, hver vi lærer mer og mer at løyjast Herren Jesus og gjøknen Guds år og gjøknen bøn og samfunnet vi han. Høylagjeringen her etter møte er daglige og støvut var versk høyla i andans og i løy vi hins tryggvande. At vi gjerast mer og mer løyk Herren Jesus, at vi bunast og mennast og veksa naturlige, andalige som tøyen fer. Det er en tilgang, eller en prosess som teker alt løyve fra tøy vi vera frelst til vi dodja eller Herren kommer atter. Ja. Hvordan vil vi høylagjørt? Vi vil høylagjørt ved årene, ved Guds år. Jakob sier i brevet sønnen, «Vær gjerrar årsens, og ikke bare høyrar tess. Han som skoar inn og i fullkomne lov frelsesins. Hva er det? Til hendan bøtjen. Som skoar inn og i årgods fullkomne lov frelsesins. Og heldur at vi tog, så han vil ikke glemskur høyrare, men gjerare verksins. Han skal være sælur i verset sønnen. Så la oss være ved halgad, høylagjørd, og jøknun Guds år. Så gjerne, og i jøknun sandløykan. Jesus sier i Johannes 16, halgad, høylagjørd hei, og i sandløykan. Årtøyt er sandløyk. Jeg halger meg sjølvan fyrir tei, fyrir at øysene tei skulle være halga og i sandløykan. Det er faktisk akkurat det samme som vi åren. Vi vil halga eller høylagjørd vi lyttene, og i halgan årsens til lyttene fyrir sandløykan. Det er nyttar ikke bare å spekla seg og i speklene til antallet, og å kjenne året, men vi må eisne gjøre det, og være gjerare årsens. Så gjerne være vi halga eller høylagjørd vi godsøtta. Paulus sier i 17. Korinthbrev 6, ta i tid, heve hese lyfte askav og møyne, så lete okkon rense okkon fra øtlene gjøre okkon aurøyn og halte og anta, og så løs fullføre høylagjering i godsøtta, som jeg nevnte i Jan, og ven til godsøtta. Vi vil halga høylagjørd hvor vi tykt, og tykt betyr i verleggene disiplin, og vi trenger ødel til disiplin i okkara daglige liv, og ikke minst i okkara andalige liv. Tykt og disiplin
til nekka som okkun tørvar. Tøyr fedrar okkar eller papar okkar tykta og okkun jo nekra fåar det etter tykkje søgnun. Men Herren gjer det okkun til gagn så vi skulle få lot og i heilalaika hansara. Til endamålet vi tyktene eller vi disiplinene. Vi vil halka og heila gjørd vi at jotta synder okkara som 1. Johannes brev 8:9 sier. Jotta vi synder okkara han trofast og rattviser så han fyrirgjever okkon syndernar og rensar okkon fra allar og rattvise. At jotta merker at døma synd okkara. Vi er at døma okkon sjálv, vera sjálvkritisk og jotta okkara synd bei for gode mennesker. Vi vil halka og heila gjørd vi er teka kvarje hugsan til fenka under løytene for Kristus og refsa alt av løytene. Her kommer nekve tankar som frøst okkana si og gjera imest som ikkje øyre vera sagt og gjørst av en godspann. Tog øyre vil teka hesar tankane til fenkar som 17. Korintbrev 25-6 sier. Og vi vera halka og heila gjørd, vi har lett okkom fytla av heila i andan. Paulus sier i Efesbrevet 5, drekje tikkun ikkje drukken av vojni og i tøyer spytling, nei, lete tikkun fytla av andan. Hette en avhaldande prosess, lete tikkun fytla støvut allsamt av heila i andan. Så til tala kvart til anna vi salmon, lovsangen og antallet i vysen. Vi vil halka og heila gjørd, vi er liva og i andan som Galaterbrevet 5 sier. Jeg sier, liv i andan så fullfører at det ikke gynd holdsens. Da vi liv i andan så let vi øyne etbor okkara vera og i andan. Og så gjerne vi vil halka og heila gjørd, vi er bera fram likam okkara som offer, som andalet offer, som livande, heilat og gode domlet offer. Dette andalega godstorskan okkara. Og til søgnast, vi vil halka og heila gjørd, vi er suttja fram og imot komo Herrens Jesus her, og vanta og boja at han kan komme hver jeg løt til det elskavo. Nå vi bøtengods, sier Johannes, og i 1. brevet kapitel 2. Og ikke åpenbære enn hva vi skulle være. Vi vet at ha i han åpenbærast, skulle vi være hånd og loik, så vi skulle suttje han som han Hvert han og hever hesa vøvn, hina sæle vøvnene til hansara, han rensar seg sjálvan, eller halkar og heilager seg sjálvan. Eins og han, Kristus, røyner. Og nokta godløse og hinar veradlige gynder, og liva samelige, rattvust og godlige i heimen som nu medan vi vanta hina sælovøvn og åpenbering dårdar hins stora gods og frelser okkara Jesus Kristus. Nokker ei kjenne fyrir heilagjering okkara til at vi kommer bæra andans avvøkst, ta nuttjofaldaja andans avvøkst i Galaterbrevet 5, 22, kærløyka, glede, fri, lengme og mildløyka, gorsko, trofeste, spekføre, frahald eller temarhald. Så gjerne vi færa vera vannvirt, hoa og hæta av en heime, tog heimeren hætar høylaløyka og orgods. Ta i heimeren hætar tikkun, sier Jesus, skulle du vite at han hever hæta med, og han hæta i tikkun. Jeg har givet tikkun at heimen år tutt, og heimeren hever hæta teg. Så gjerne, han som ver halgaver, heila gjørter og luive og ætfer, ver æsøkter, forfylter, og en eller annan hatt, likamlig eller sykest, salaria.
Tog öll som vilja liva godlige og i Kristi Jesus være æsøkt, sier Paulus og 17. Timotheus brev 3. Og så gjerne, de halda seg avdolka av heimen. Røyn og løydales godstorskan, vi heter her vi sier til fyrr, at halda seg avdolka igjen av heimen. Jeg halde at jeg er ferdig at enda her, vi tog en gang så kjøtt, og jeg har dårlig gjøringen etter en. Så jeg halde at vi stekker en løt.